Die besøker Himmelbjerget i Danmark, som 147 meter høyt. Inntil 1847 ble dette regnet som Danmarks høyeste punkt, men det viser seg at Møllehøybjerget noe høyere. Den 170 meter. Dette tårnet 25 meter høyt og ble bygget i 1874. I Danmark trenger man ikke så høye fjell for å få en fin utsikt. Himmelbjerget et fint turterreng med mange flotte stier. Vi tusler videre ned til innsjøen Julsjø. Her stod et hotell som dessverre brant ned i februar 2020. Bare våningshuset står igjen. Men det planer om å bygge hotellet opp igjen. Mm-hmm.